I dag skal vi gjøre det veldig enkelt. Vi lager laks. Og det vel jaggu på tide med noe laks igjen, eller noe fisk igjen. Nå blir det laks, det liksom det vi eller jeg da, jeg ikke sånn fryktelig glad i fisk egentlig, men laks går veldig bra, men det vel på tide å få laget noe torsk etter hvert også. Men vi kan jo starte med en laks til, som jeg har litt salat med litt sånn crème fraîche dressing under. Det helt sinnssykt. Så det vi trenger jo laks selvfølgelig, men til salaten så bruker jeg bare vanlig hjertesalat, agurk, og så i dressingen så bruker jeg crème fraîche, salt og pepper, epleeddik og gressløk. Gressløk bruker jeg bare fordi jeg har gressløk i hagen, ellers hadde jeg brukt vårløk. Gressløk finere, synes jeg. Da begynner vi med mise en placen vår. Veldig enkelt, vi bare starter med å skjære opp salaten og gjøre den klar, og så blander vi dressingen, og så begynner vi med fisken. Og for å si det sånn, salaten den skjærer jeg ikke sånn oppover, så blir det sånne små biter. Jeg skjærer den på langs for å få litt lengre staver liksom. Skal vi kalle det det? Vi kan kalle det sånn. Finne noe å ha det i. Den kommer til å bli for liten. Den kommer jeg til å kjenne jeg nå. Fordi jeg skal blande opp inn. Vi tar den større. Sånn. Og så agurk. Ikke sånn alt for mye agurk, men litt agurk. Skylle den kjapt bare. Jeg synes agurk på laks veldig godt. Og da skal jeg ha litt store biter, så jeg deler den i 3. Og så skjærer jeg den tynt i stedet, så blir det litt store, tynne biter. Sånn. Det holder. Så fort gjort var det. Begynner vi på dressingen. Den kan vi lage oppi her. Da tar jeg crème fraîchen. Bruker jeg i utgangspunktet bare en halv boks til oss 3 som her. Skal vi se. Litt grann mer enn en halv boks bruker jeg. Yes, så skal vi tørke bort det vi søla. Og så skjærer vi opp jeg husker aldri hva det heter. Gressløken. Nei, det slutt altså. Ja, vi skjærer opp gressløken. Men før jeg gjør det, så skal jeg lage 3 porsjoner. Så jeg tar vare på 3 litt sånn gode, eller 2 ganger 3. Mer det, ja. 2 ganger 3. 6 stykker med gressløk som jeg kan bruke til å pønte med på toppen. Det blir fint. 2, og så 2 til. Og da vil vi ha endene, vet du, fordi de spisse og fine. 1, og så 1 til. Sånn. Så skjærer vi opp resten. Ja, så vi kjører bare på. Sånn, det holder. Sparer vi resten til en annen dag. Og så trenger vi 1 teskje med epleeddik. Her kan du selvfølgelig bruke hvitvinseddik, vanlig eddik eller ekstra med sitron. Men den her gir litt sånn sødme til alltingen. Og når det gjort, så det veldig vanlig å ha like mye sukker som man har eddik. Det blir veldig godt sammen. Så da tar vi 1 teskje med sukker også. Og så en halv sitron med steinerskje. Se hvordan det går, nå har jeg ikke noe tørke oss på hendene litt. Klyp med salt.
Og noen twist med en pepper. Og røre. Og det så syrlig godt. Det så deilig, det. Og så lønner det seg å lage den her først, da, så gressløken får lov til å stå litt og lege smak. Tørker jeg kjapt av den, bare sånn enkelt og greit. Bare for å få bort alle smulene. Sånn. Da var det gjort. Da det fisken. Fisken helt vanlig fisk fra Rema 1000 den gangen her. Sånn rimelig sak. Det som ofte da, med de her filetene, at de jo ingen som gidder å skrape først. Og her i huset så spiser vi skinnet, for det veldig godt. Så jeg begynner med også å skrape de litt grann. Vi ser om det gjør det. Jeg ser allerede at skjella ligger igjen her. Bare for å ta de aller verste skjella. For når du kjøper billig laks, så gidder du ikke gjøre det. Eller hel laks, så gidder du heller ikke gjøre det. Kanskje jeg aldri gidder å gjøre det. Kanskje det ingen som gjør det jeg gjør nå. Jeg gjør i hvert fall alltid det her. Det jo helt tydelig at det noe der i hvert fall. Jeg vet ikke om alle gjør det her, men på en stor laks, når du filerer en stor laks, så det første du gjør å ta skjella. Så det litt irriterende at ikke det gjort da, når du kjøper det ferdig. Skal jeg bare få med de skjella, så ikke jeg får de inni igjen på en måte. Det ville jo vært jævla teit. Det helt sikkert ikke noe farlig å spise de skjella, så det sikkert mange som gjør det. Den veien, litt salt på den siden. Og så legger vi de i stekepanna. Og her et lite tips når du skal steke spesielt med skinn og med skinnsida ned. Så begynner vi med skinnsida ned. Den har vi jobben med. I kald panne. For hvis du har veldig varm panne og du legger fileten oppi, så gjør de bare sånn, så bøyer de seg, og så får du liksom ikke hele flata nedpå. Så det litt ordentlig. Det jeg også pleier å gjøre at jeg tar og lager noen sånne små snitt inn, sånn. Da slipper liksom varme litt bedre tener imellom. Sånn. Opp den, sånn. Og så blir den mye finere også etterpå. Det mye skjell igjen her altså. Jeg tror vi skyller den, ja. Om ikke du spiser skinnet, så steker du fortsatt med skinnsida først ned. Tørker jeg bare av de litt, så ikke de så klissvåte. Sånn, da vi klare til å begynne. Litt salt. Her bruker jeg på skinnsida bruker jeg bare salt, ikke pepper. Og vær forsiktig med saltet, så ikke det blir alt for mye. Trenger heller ikke så fryktelig mye olje. Legger vi de bare oppi. Kald panne. Her sikkert mange som har delte meninger. Jeg synes i hvert fall de blir best når jeg gjør sånn som det her. Og så har jeg selvfølgelig gjort det her mange ganger, så jeg vet at jeg trenger å sette min platetopp med den stekepanna på 7,5. Og så kan jeg bare stå sånn til den klar til å snus. Og der hadde den her gressløken har jeg bare lagt på fjæla, så jeg går og henter noen ny gressløk. Skal vi se, litt øyeblikk. Sånn. Der. Så det viktig å la de få lov til å ligge stille helt til de slipper selv, så ikke du begynner å vri og vende på de. Og så, mens vi venter nå, det her må du ikke gjøre for tidlig da, for da blir jo salaten helt sånn rar og slapp. Så tar vi bare salaten, så tar jeg dressingen, 1, 2, 3, sparer jeg resten, litt rundt halvparten cirka.
Så det bare å få rørt det her rundt. Så den får litt sånn dressing rundt på alt. Og fisken står bare og gjør seg selv. Helt til jeg skal snu den. Vi har god tid med det. Og da blir den sånn. Nydelig blir den. Ho, ho, ho! Og da pleier jeg å bruke en klype for å se hvordan det ser ut under her. Den begynner å komme seg. Litt til. Holdt jeg på å glemme det før vi snur i. Litt salt. Og så et par kvern med pepperen. Da tenker jeg vi snur i. Kanskje jeg tar i bare med den her, tror jeg, og finner hånda. Sånn. Og alltid litt smør. Her alle de engelske kokkene sier a knob of butter. Yay, det trenger vi. Og en skje. Tenker jeg begynner å nærme oss, jeg. Det er ikke mer enn et, ja, par minutter, par-tre minutter på hver side, tenker jeg. Og den, ja, den begynner å bli fin, vet du. Ja da. Sånn, da kan vi slå av varmen. Virkelig. Litt mer over. Skal vi se. Da begynner vi å legge opp, så kan den være gloheit når vi legger den på. Siden alt annet er kaldt. Litt salat i bånd. Og her har vi 4 fileter. Da kjører vi en med 2, og 2 små, og en med store. Skal vi se. Og sånn. Litt mer dressing på toppen, eller crème fraîche. 3 sånne, da skal vi se. Fy fader. Hvis ikke det der er godt, så vet ikke jeg. Da er det bare å begynne å glede seg. Yes, bon appetit. Skal vi se om jeg tør løfte på det her da. Kose seg, ta vare på hverandre.